Ja, vi jobber videre med samme graf som vi holdt på med tidligere her. Nå har vi fått opp punkter på grafen, og vi har fått opp en verditabell. Så nå kan det kanskje være fornuftig å lagre det her vi har gjort i GeoGebra. Så hvis jeg nå trykker på fil og lagre, så ber den meg om å oppgi et navn, og vi kaller den bare for oppgave 1. Nå hadde jeg en oppgave 1 liggende der fra før, men det er ikke så nøye. Så da må jeg vel skrive over. Så nå er det da lagret på disken. Du kan også lagre det på minipenn, akkurat som du lagrer når du lagrer i Word eller andre programmer i Windows. Så da er da det du har gjort i GeoGebra, det er da lagret på disk eller minipenn eller minibrikke, avhengig av hva du lagrer på. Og dette kan da åpnes igjen, sånn at du kan se det som er gjort. Og dette kan også, sant, hvis du bruker minnepenn, så kan jo dette leveres inn til lærer, sånn at lærer kan se hva du har gjort. Bare pass på å gi den et navn som stemmer med de oppgavene du gjør. Det vi skal se på nå, da, det er muligheter for å få skrevet det her ut eller overført det til et program i Windows som heter Word. Du kan jo også bruke andre skriveprogrammer. For noen ganger så kan det være andre ting du skal gjøre enn bare å tegne en graf eller lage en verditabell. Og da kan det jo hende at det er fornuftig å bruke Word til å svare på de tingene. Så hvis du bare skal skrive ut fra GeoGebra, så kan du trykke på fil og skrive forhåndsvis utskrift. Står det. Og så får du da opp et vindu som viser bare selve grafikkfeltet, altså selve det området der koordinatsystemet er. Akkurat sånn som du har det stående inne i GeoGebra. Jeg kan flytte på området, så kan du se at når jeg trykker utskrift, så, eller forhåndsvis utskrift, så er det det her som kommer opp. At nå forandrer det seg til det som nå er i grafikkfeltet bak der. Jeg kan velge bare å skrive ut grafikkfeltet, eller jeg kan skrive ut både grafikkfeltet, eller jeg kan bare skrive ut regnearket, altså bare denne verditabellen min. Eller alle vinduer og felt, og det vil jo i dette tilfellet si verditabellen på et ark og grafen på et annet ark. Så grafikkfeltet på et annet ark. Så det er en mulighet. Du kan skrive en titel her og sånne ting, og da vil det dukke opp på det arket når du skriver ut. Så det er muligheter for å skrive ut ting fra GeoGebra som fra andre programmer i Windows. En annen mulighet til å få lagret og skrevet ut ting, det er at du kopierer grafikkfeltet, og så limer det inn i for eksempel i Word. Vi skal se på hvordan du gjør det her. Hvis du trykker på rediger her oppe, så kan du ta kopier grafikkfeltet til utklippstavla. Da kopieres det omtrent som et bilde. Hvis vi nå går til Word, her har jeg noe fra før, så det tar vi bort. Men her er da et nytt dokument som jeg kan jobbe med. Hvis jeg nå høyreklikker og trykker på lim inn-knappen her, så får jeg opp grafikkfeltet som var i GeoGebra. Og hvis jeg zoomer på det, så ser du at det ser ganske bra ut. Det egner seg godt til utskrift. Men kanskje du ikke bare vil ha grafikkfeltet. Vi tar det bort.
Kanskje du ikke bare vil ha grafikkfeltet, kanskje du vil ha hele det området her med verditabellen og alt. Kan være fornuftig. Og det du gjør da, det å trykke på en tast på tastaturet som heter print screen. Du må finne den tasten på tastaturet der det står print screen. Når du trykker på den, så kopierer Windows hele skjermen din, det du ser på skjermen, til utklippstavla. Det nå går tilbake til Word igjen. Og så tar høyreklikk og lim inn. Så ser du egentlig litt mer på det her bildet enn du kanskje ser på din maskin når du sitter og jobber. Fordi jeg filmer bare i et lite vindu inne på skjermen. Men det vi er ute etter er jo ikke hele skjermen her. Det vi er ute etter det er jo det som befinner seg i midten her, som er GeoGebra-sakerne. Så ser du at det står her oppe format. Du ser at det dukker opp av seg selv. Når du trykker på bildet der, så kommer den opp med format her oppe. Hvis du trykker på det, og går på denne knappen som heter beskjær, så ser du at markeringene rundt bildet her, den forandrer seg til noen svarte merker. En tjukk svart strek her, en tjukk haka her. Og når du går inn over dem, så forandrer markøren seg til at den ligner på det du er over da. Så hvis du tar fatt i den her på siden og trekker innover, så skjærer du vekk det som er til høyre her. Skulle du være så uheldig å trykke utenfor her igjen, så går den tilbake til en sånn vanlig visning, og da kan du ikke beskjære igjen. Så du må, hvis du mister denne beskjæringsgreia, så må du gå på format og beskjære igjen. Sånn at du får skjært til bildet. Du ser at her har det skjedd et eller annet, jeg aner ikke hva, men sånn at du får skjært det til, sånn at det som står igjen er det du er ute etter å få vist frem inn i Word her. Det er litt sånne justeringer som må til. Ok. Tar den der og drar den litt inn fra den siden. Sånn. Hvis den uttrykker på beskjær igjen, så skjær den vekk det som er rundt. Vanskelig å se. Nå kan du gå opp på det du har fått, og så trekke i hjørnet. Ser du at det blir større. Da har du både grafikkfeltet, eller grafen da, og du har også verditabellen med inne i Word. Klar til utskrift, eller klar til, du kan liksom skrive at her er verditabellen, her er grafen. Så hvis jeg zoomer litt her, så ser du at det her regner seg godt til utskrift. Det også. Du ser at det er ganske tydelig det som ble limt inn. Noen gang kan det være lurt å lage en liten litt av rammer rundt det her, så hvis du går på format igjen her oppe, og så trykker på den her lille pila der det står bildekantlinje, det ser ut som en liten blyant står der oppe. Klikk ved siden av den, så kan du velge hva slags farge du vil ha på den kantlinja rundt det her bildet. Vi zoomer litt inn igjen, så ser du litt bedre at det er kanskje lurt å ha en sånn kantlinje for å skille det bildet du har fra resten av teksten, hvis du skal skrive noe tekst her. Men du ser det selv, og snakker med lærer om hvordan læreren din vil ha de her tingene. Så det er da mulighet for å ta det du har på skjermen,
det du har jobbet med GeoGebra, kopiere det til utklippstavla og lime det inn i Word, sånn at du får opp det du trenger. Omtrent som hvis du hadde gjort det for hand. Nå minimerer jeg Word, så går vi tilbake til GeoGebra igjen. Og det var det jeg ville vise i denne lille videosnutten.